Og dere, nå jeg på slutten av Shape Up Convention. Og jeg har ikke kunnet starte den vloggen her før nå, fordi jeg har vært sånn der oppi de tingene jeg skulle gjøre, hvis du skjønner. Men både step-teamen gikk bra, foredraget gikk bra, og X-Fit-teamen min gikk bra. Jeg tror faktisk jeg har noen klipp fra step-teamen, så la oss se på det. Og så bare ruller vi rett over i en liten stemningsrapport fra Shape Up Convention 2019, som har gått jævlig bra, om jeg får si det selv. Shape Up Convention, og jeg på CrossFit Phoenix i Drammen. Kjenner at det litt sånn, ja, nettopp, sånn som jeg sier, dagen på, men uten fyllesjuken. Så det for så vidt greit da. Så jeg kjenner at det litt sånn grogg i kroppen, men det blir deilig å trene litt. Så jeg ville bare poppe innom og vise dere økta, sånn at dere kan teste den hvis dere vil. We'll be right back.
ikke verst. Helt konge, altså. Det er jeg litt fornøyd. Veldig fornøyd. Håper dere likte økta jeg gjorde i går. Jeg så at jeg glemte å avslutte. Men det er fordi jeg var sånn der, jeg skulle bare inn, gjøre økta, og så ha fri resten av dagen. Og det hadde jeg i går. Søndag var en skikkelig sånn slaraffendag. Og det er det egentlig i dag også. For jeg har nemlig tatt meg fri. I den grad det går an da, når man jobber med blant annet sosiale medier. Men jeg skal ta fri. Jeg skal ikke gjøre noe arbeid hjemme her. Jeg skal bare svare på de mailene jeg må, eller ta de telefonene som kommer inn. Ja, jeg skal bare kose meg, rett og slett. Og da begynner jeg med å lage frokost, og ta på meg noe som ser alright ut, for jeg skal nemlig til frisøren, og jeg gleder meg sånn. Og jeg skal ta lyse striper, og de som har musebrunt hår, som da har ventet lenge på å ta lyse striper, de vet hva den gleden her handler om. Men først, frokost, og så ses vi hos frisøren. Hos Anita på Henriks her i Drammen, og i dag er jeg litt sånn ekstra spent, Anita, fordi nå har jeg tatt sånn kollagenpulver fra iHerb, ikke sponset. Det har jeg tatt kanskje nå i sånn 3-4 måneder, blandet det i kaffen hver morgen, og jeg selv føler at det funker, at det har gjort håret mitt litt bedre, så jeg er veldig spent på i dag om det faktisk har det. Men du skal ikke si noe nå, du skal liksom se litt på det, og så skal vi, du kan si noe om det før vi striper det, ok? Når jeg var her for noen måneder siden, så kom det inn en dame, hvis jeg ikke sier hvilket merke det er, og kom med sånne der hårvitaminstyrkepiller. Sånn klassisk, hvis du tar de her, så kommer håret til å vokse kjempefort. Det er jo det alle, for eksempel bloggerne, reklamerer for. Og jeg prøvde de, jeg prøvde en hel boks, og jeg følte ikke noe, merket ikke noe forskjell. Men du har følt at det har funket litt. Det er så rart det der. Ja. Jeg er jo ikke akkurat den sunneste, da. Sånn som deg, på en måte. Nei. For Anita føler at hun har mer å hente på kanskje akkurat de bestemte vitaminene som er i det tilskuddet, og at hun dermed har fått effekt. Og det er jo et godt poeng. Mm. Fordi akkurat det samme jeg har følt med for eksempel D-vitamin, C-vitamin innimellom.
Og det er jo sånn, de lovordene som bloggerne kommer med, jeg tror ikke at de sitter jo ikke og ljuger så det renner på en måte. Jeg tror jo virkelig at de har positive opplevelser. Og så er det jo som jeg sier, noe med det der placebo. Hvis du føler noe funker, så er jo det digg. Ja, det et godt poeng, for når hun dama kom inn hit med de tilskuddene, så var jeg sånn, tror ikke dette funker oss, men vi kan godt ta noen piller for din skyld. Og da er på en måte den placeboen dømt litt nedom og hjem, da. Skal du til å si, ikke gjøre det med alle som kommer i deg til? Nei. Jeg kan ta noen piller. Ja, nei, det et godt poeng. Berevurderer litt hvilke piller jeg tar. Men kanskje det samme greia som jeg har fått med kollagen, da. Hvis du ser at håret mitt har blitt bedre, så er det sånn. Fordi jeg trodde på det selv. Herregud. Blir ikke klok ut. Looken uten extensions. Det er mange som har spurt hvordan jeg ser ut uten. Og ja, sånn her. Så den lengden jeg får når jeg setter på extensions, den er jo mer eller mindre den samme som jeg har nå. Men jeg bare liker å ha det for å få litt mer tykkelse, da. Og altså, fargen, dere. Fargen! Og der var vi i mål. Skal vi stå foran vinduet her. For her er det dagslys, og da ser dere fargen skikkelig. Love it. Så, hvem trenger sminke når man har fint hår, ser jeg bare. Og så har vi jo satt på litt extensions bak i bakhodet her. Som dere ser, så er det mest for tykkelse, ikke? Jeg tror ikke det er noe lengre, egentlig. Nei, jeg tror ikke det. Så fornøyd, som alltid. Neste ut er besøk hos Mossa, han bestefaren min som blant annet gikk hevern før meg. Så litt kvalitetstid og special delivery, det vil si gave. Det er bra, vi må få deg en ny treningstrikk. Den er rett og slett oppbrukt. Deg jeg nå da. Jeg veier 70. Veier du? Ja. Sier du det? Ja. Det er så mye muskler, vet du. Du, nå er du oppriktig overrasket. Prøv deg på vekta mi. Nei, jeg tror ikke. Det er sant. Tror du ikke på at jeg veier mer enn deg? Så kan jeg veie mer. Skal jeg bare gå på? Satt du? Ja. Det ser jo ikke ut som du kan veie noe mer enn meg. Nei. Koselig. Han er jo en sporty spice på sin måte, så det er alltid hyggelig og eller artig å utveksle litt sånne erfaringer. Han er så opptatt at han skal holde seg på 65 kilo, fordi han tenker at det er ja, en sunn vekt å være på. Så når jeg sa jeg veide 70 kilo, det så dere kanskje, han bare sånn, hæ? Nei, det tror jeg ikke noe på. Det ser jo ikke sånn ut. Så jeg er vel ikke helt oppdatert på sciencen innen dette her med vekt. Ok, nå skal jeg hjemover fortsette å nyte fridagen min. Kanskje trene litt etter hvert, men jeg vet ikke. Vi får se. Da må jeg jo ødelegge dette håret da. Det er jeg ikke så gira på.
Og da er det på tide nok en gang å avslutte ukas vlogg. Jeg føler at det her har blitt som mitt faste avslutningssted. Det er fordi det kommer dagslys inn fra vinduet her oppe i stua. Det er derfor det er så praktisk for meg å sitte her. Så jeg har sett at sånne proffe YouTuber har sånne lamper og sånn. Men der tenker jeg at der trekker jeg en strek. Jeg håper du likte ukas vlogg. Dere fikk være med på Shape Up Convention. Og jeg må sende en megastor shoutout til Helene Vian, som har filmet alle videoklippene dere så fra Shape Up Convention. Så jeg har egentlig bare brukt den originale filmen som hun lagde for Shape Up, som ble, om jeg får si det selv, helt amazing. Så Helene Vian, du er dritflink, og dere som ser på, gå inn og følg henne både her på YouTube, for hun har YouTube-kanal, men også på Instagram og greier. Har en følelse av at hun kommer til å bli en større del av ShapeUp-universet. Sjukt flink jente. Nummer to, så må jeg følge opp det jeg og frisøren min snakket om når det kommer til dette her med kosttilskudd. Jeg tar jo noen kosttilskudd, og jeg føler jo virkelig at de funker for meg. Når det kommer til hårkvaliteten min, så var frisøren min sånn, ja, altså, det er fint nå liksom, men det er vanskelig. Jeg kan ikke si at det er på grunn av kollagenet. Men jeg føler det, og kanskje det er placebo, but who cares? Og som dere ser, så er jeg helt sykt fornøyd med håret mitt. Så jeg tok da lyse striper, satte på litt extensions for å fylle det, og ja, klippet til luggen litt. Og den sveisen her, den er perfekt. Det er akkurat sånn jeg liker den. Praktisk og fin. Gjør minst mulig med håret. Det er et mål. Og Anita er så god for hun. Altså jeg tror jo at en frisør som har en blogger inne hos seg gjerne vil at de liksom skal få ordne det litt før jeg går ut døra. At vi kan ta noen sånn skikkelig posing, perfect pictures. Men hun har bare skjønt at sånn er liksom ikke jeg. Hvis hun skulle gjort det så hadde det blitt så kleint. Så hun, jeg liker at hun liksom tilpasser malen til meg, og at jeg ikke må inn i hennes mal, hvis du skjønner. Ja, hun skjønner meg da, og jeg tror det er derfor jeg liker Anita og Henriks hair-gjengen så godt. Speaking of, jeg skal faktisk avslutte med hud- og sminketips i dag. For det her er noe jeg får veldig mye spørsmål om, men som jeg på en måte aldri synes jeg passer inn å svare på. Eller sånn, jeg tror jeg bare også liksom bare dytter det bort, for jeg er liksom sånn, jeg har ikke tid, jeg må heller svare på det knebøyspørsmålet, skjønner du? Men nå som jeg allerede har vært hos frisøren, så kan jeg jo vise dere litt sånn andre greier også. Så, til den blonde shampooen her. Skal vi se om dere ser den. Blonde shampoo, hvis man har lyse striper, det er et must, i hvert fall hvis du vil ha de kalde da, og det vil jeg, så kalde som mulig. Jeg kunne kanskje gjerne hatt grått hår egentlig. Den her er fra Jarman Berenberg. Hashtag spons, hashtag reklame, fått den på Henriks her. Og så er det hud, og det er ikke mye greier jeg gjør der heller, i det hele tatt, men jeg renser den med en eller annen form for skum eller rensekrem eller noe, og da bytter jeg litt på. Jeg har brukt den der fra CeraVe, jeg kan legge til et bilde her, men nå er den tom, så nå bruker jeg en annen en fra Talgo, som også lager min favoritt ansiktskrem. Hashtag spons, hashtag reklame. For jeg går til hud- og velværeklinikken, også i Drammen. Det ligger faktisk tvers over gata på Henrikser. Meget praktisk. Og det her er faktisk en kullekrem. Den er som sagt fra Talgo. Nutrit Soothing Rich Cream. Sinnssykt god og sånn feit krem. Jeg elsker feite kremer. Og veldig drøy i bruk da. Så Talgo er den fra. Den er sponset, men de to neste her er ikke det. Og denne her. 8 Hour Cream All Over Miracle Oil fra Elisabeth Arden. Altså, jeg er så glad i den. Den fikk jeg i gave fra mamma når hun var ute og reiste nå. Og det er en olje som du da kan bruke på hele kroppen og ansiktet og i håret. Ikke ta den i håret, da blir den veldig fett, oppdager jeg. Men i ansiktet spesielt så liker jeg den så godt, spesielt nå på vinteren, fordi den gir masse fuktighet, den legger seg nesten utenpå huden som en sånn litt sånn fuktig lag. Og den gir litt sånn fresh, oljete, ikke oljete, men den holder huden fuktig da, gjennom dagen. Og det liker jeg godt. Så den her, helt konge, hvis du er glad i mye fukt da. Sist, men ikke minst, den her ble jeg tipset om av Nora Angeltveit, som jobber som skjønnhetsansvarlig i det nye. Og det er Ole Henriksen Banana Bright Eye Cream. Vitamin C and Collagen Boosted. Den her husker jeg kjøpt på flyplassen, så betalte jeg noe sånn 400 kroner, eller så tenkte jeg sånn, jeg betaler 400 kroner for den lille krukka her.
Men det viser seg at det verdt det. Det en øyekrem som alle gir på øyet. Og hva skal jeg si? Det vanskelig å sette ord på hva han gjør, men det bare det føles veldig deilig ut å legge noe fresht og fint på øyet. Unngår at du blir sånn tørr under her, og at eventuell foundation legger seg liksom i de linjene under øyet. Og ja, den bare fresh og fin da. Og jeg har fått beskjed om at det å bruke øyekrem, det kan være smart. Så det jo litt sånn luksus da, men jeg kan i hvert fall anbefale den øyekremen her. Den kjøpte jeg på Taxfree, da den kanskje litt billigere enn nær andre steder. Vi nærmer oss slutten, dere. Mange spør hva slags foundation jeg bruker. Bruker ikke foundation, jeg bruker BB Cream fra Garnier. Den her i fargen medium, og ja. Den har jeg egentlig brukt litt lenge. Jeg har prøvd andre ting, men jeg bare synes at den funker så greit. Er tilgjengelig på Vita og alle mulige andre sminkebutikker jeg går forbi når jeg pendler. For Vita ligger både på Jernbanetorget i Oslo og i Drammen. Så den kjempefin, den jeg brukt lenge. Så bruker jeg en eller annen form for brynsgelé. Det oppdaget jeg nylig. Og nå kjøpte jeg denne her om dagen. Den heter Gimme Brow Plus fra Benefit. Det også en brynsgelé med litt farge, men som visst nok hadde noe sånn volumgivende gel inni seg. Ikke bare vanlig gel da. Men jeg har brukt den her før, som også en sånn brynsmaskara i lysbrun. Men uansett, brynsgelé for å få litt mer volum i bryna, det oppdaget jeg for kanskje et snaut år siden. Helt konge. Bryn viktig, det føler jeg. Så i tillegg til at jeg farger de ganske jevnlig hos hud- og velværeklinikken i Drammen, Hashtag Spons, så jeg opptatt av at jeg har verktøy som gjør at de kan blåses opp litt. Og da de her helt gule. Så, det var det. Da håper jeg at jeg fikk svart på det mange, ikke mange har lurt på, men noen har spurt meg om det. Så tenkte jeg sånn, frisør, hud, utseende, sminke, slenger alt sammen. Det var ukas vlogg. Tusen takk for at du så på. Jeg håper du likte den. Gi den gjerne en tommel opp, for da blir reachen på YouTube glad. Jeg blir glad, og alle blir glade. Også trykk abonner da, hvis du ikke allerede gjør det. Til neste video så tenkte jeg kanskje å prøve å ha en sånn der spørsmålsrunde. Så hvis du har noen spørsmål til meg som du har lyst til at jeg skal svare på, kommenter under her med det eller de spørsmålene. Så skal vi se om jeg ikke får bakt det inn i neste video. Men samtidig kanskje det blir kjedelig med spørsmålsrunde også. Sånn som nå føler jeg at jeg sitter og skravler sykt lenge foran kamera. Kanskje det bare blir skravling. Ok, del litt meninger med meg under her også. Hvis du keen på å ha det, så si ja. Og så kjører vi det kanskje. Vi får se. Uansett, ny vlogg neste onsdag. Fast vloggedag jo tross alt onsdag. Og på søndag kommer en ny episode av Pia på prøve. Håper du har det bra, håper du tar vare på kroppen din, og ikke minst hodet. Fortsett med det, og så ses vi snart igjen. Ha det!